Jeg har valgt å skrive som overskrift over det vi skal ha denne timen. Jeg vil lytte etter lyden av hans trinn. Jeg nevnte vel tidligere at endetid er omtalt som en spesielt kort periode før Jesu første gjenkomst. Og endetidstegner vi nå skal lese om, de vil bli sterkere og sterkere til nærmere vi kommer denne perioden, så langt vi kan lese oss til å forstå. Jeg husker en gang at Øyvind Andersen talte her i en sammenheng, og da vil han sammenligne endetidstegner med vårtegner på Jæren. Alt i januar måned kan vi oppleve vårtegn, men så kommer vinteren igjen, men så kommer de sterkere og sterkere til dess vi har full vår, og det vi må tro gjelder det vi nå skal lese sammen i denne timen. Vi nevnte seglet tidlig i forrige time, og det er altså det som har vært skjult som nå må bli åpnet for oss, og det er bare Jesus som kan åpne dette, leser vi i forrige time, og vi skal nå lese litt om nettopp disse sju endetidstegnene. Jeg har valgt, før vi leser den hovedteksten vår, å ta parallellteksten for Jesus sin tale til sine tirsdagskvelden i påskeveka. Han forlot Jerusalem for sist tempelet for siste gang, sette seg på Oljeberget, og da minner han sine om det vi nå er samlet om denne kvelden, og skal lese hans ord først før vi går til åpenbaringsteksten. Da han satt på Oljeberget, det er Matteus 24, vers 3. Da han satt på Oljeberget, og læresveinene var alene med han, kom de til han og spurte, «Sig oss, når skal dette hende? Og hva skal være tegne på de komme og på enden på denne tidsalderen?» Jesus svarer seg til deg, «Sjå til at ingen fører du kvilt, for mange skal komme i mitt navn og sier, «Jeg er Messias», og de skal føre mange vilt. De skal høre om kriger og rykt om krig, se til at det ikke let dere skremme. For alt dette lyt hemda, for ennå er ikke enden kommet. For folk skal reise seg mot folk, og rike mot rike, og det skal være hungersnø og jordskjelv både her og der. Men alt dette er bare opptaket til føderiene. Da skal de gi dere over til trengsle og slå dere i hel, og alle folkeslag skal hate dere for mitt navns skyld. Da skal mange falle ifrå, og de skal svike hverandre og hate hverandre. Mange falske profeter skal stå fram, og de skal forføre mange. Og av de lovløse tek over han, skal kjærleken kolne jo de fleste. Men den som heller ut enden skal være frelst, og så kommer det sterkeste. Og dette evangeliet om rike skal forkynnes i hele verden til et vitnemål for alle folkeslag, og så skal enden komme. I Matteus evangeliet er dette med at evangeliet skal forkynnes for alle folkeslag nevnt sist, og her i teksten i kveld er det nevnt først, og vi skal lese om det nå. Og jeg så da lammet åpne et av de sju segler, og jeg hørte et av de fire livsvesenene sier liksom et horøst, kom. Og så kommer, og jeg så og så, en hvit hest, og han som satt på den hadde en båge, og de gav han en krone, og han drog ut med siger for å sigre. Det er viktig, ikke minst når det gjelder vanskelige tekster, at vi også leser andre tekster, så vi hjelper oss å kaste lys over den teksten vi leser. Og når det gjelder den hvite hesten, så får vi svar på den i kapittel 19. Det er Jesu første gjenkomst, da kommer han på en hvit hest, kan vi lese i kapittel 19. Og det er ingen tvil om at det er Jesus det her er siktet til. Han satt, som satt på hesten hadde en båge, og det gav han en krone, og han drog ut med siger og for å sigre. Jeg kan nettopp lese litt om vekkelsen ute i verden i dag, og de mener vi har aldri hatt så store vekkelser som vi har i vår tid. Rett nok er det ikke i vår del av verden, og det har nok litt med bibelsyn å gjøre. Det er ingen framgang og ingen vekkelse der en ikke lenger stoler på Guds ord. I dag er det Asia, og ikke minst
Kina er kommet inn i bildet, der det var mest uhørt. Nå er det store vekkelser i Kina. Og vi har Afrika, der jeg nylig leser, og vi skal ta tale med litt forsiktighet, men det ble skrevet at om lag halve befolkningen i Afrika hører nå til et kristent kirkesamfunn. Det er en helt ny situasjon, og ikke minst Sør-Amerika. Vi har altså de største vekkelsene vi kjenner til i Asia, i Afrika og i Sør-Amerika. Og derfor er dette nevnt som det første endetidstegnet i teksten vår her i kveld, da det første seglet ble åpnet. Jeg tar med meg en lite oppleving ifra jeg kan lese om det i Stavanger. De sendte misjonærer ut til misjonsmarkene med båt. Og så var de samlet ned i nærheten av Tolbu i Stavanger, og der lå båten som skulle føre dem. Og så var det fullt med folk på kaien. Og så sto gamle Birkeli, det var sikkert far til biskop Birkeli, han talte til folket, og så sto det en fin misjonskvinne som hette, ja, navnet er underordnet. Men hun gikk hjem, og så skrev hun seieren og for å seire livets første Anna, navnet. Det får være underordnet, men poenget var at du fikk denne sangen som kunne stått som overskrift over det vi nå har lest det. Seieren og for å seire, livets første drager ut. Det var det første. Så møter vi andre seglet. Da la meg åpne det andre seglet, hørte jeg det andre livsvesen sier kom. Og en annen hest som var rød og drog ut. Og han som satt på hesten vart gjev å ta freden bort fra jorda, så de skulle ha slakta hverandre, og det vart gjev han et stort sverd. Hva er dette tegnet? Det er det vi opplever sterkast nettopp i vår tid. Det er krig. Det er krig og ufred som vi vel ikke kunne tenkt oss skulle komme i vår tid. Vi har Ukraina, vi har Midtøsten. Det er uhyggelig hva som skjer, og det er altså endetidstegn nummer to her i kveld. Så vi kommer til nummer tre. Da lammet brøk åpnet det tredje seglet, hørte jeg det tredje livsvesenet kom, og jeg så og så en svart hest, og han som satt på hest, på den hadde en vekt i handa. Og jeg hørte liksom en røyst midt mellom de fire livsvesenene som sa, et mål kveite for en denar, og tre mål bygg for en denar, men oljen og vin skal du ikke skade. En mener at dette er et uttrykk for dyrtid og hungersnød. Jeg mener, jeg les nylig, tror det var så sent som i går, at de rekna med at cirka, jeg tror jeg har skrevet tallet, jeg tror det var 380 millioner mennesker i dag som svelte i vår verden. Det er ganske uhyggelig når vi ser hvordan vi forbruker og hva som blir kastet blant annet i vårt land. Men det er altså et endetidstegn, også dette med dyrtid og hunger. Det er noe spesielt med det som blir sagt, at luksusvarene, de skal du ikke skade. Så det betyr at det er noe som er skakt når en kommer så langt. Og det gjelder altså kanskje alkohol og stoffmisbruk, som kan være et uttrykk for dette som likevel fløyme midt i all nøden og elendigheten. Så vi kom til det fjerde seglet. Da hørte jeg røyster til det fjerde livsvesen som sa kom. Og jeg så, eller da så jeg og så, en gulbleik hest. Han som satt på den bar navnet døden, og dødsrike fulgte han, og vart gjeve han makt over fjerdeparten av jorda, til å drepe med sverd og med hungersnød, og med pest og med hjelp fra vilddyra på jorda. Der er ingen tvil om at den gulbleike hesten skal minne oss om likfergen, om døden, om alle de som dessverre må lide. Og bare det vi føler med i våre dager, det er uhyggelig hvor mange som offrer livet i all nøden og all elendigheten. Det var den fjerde, og så er vi kommet til den femte. Og da lammet åpnet det femte seglet, så jeg under alteret sjelene til deg som hadde vært slegne helt for Guds ords skyld og for deres vittnemål. De ropet med høy røyst og sa, Herre du heilag og sannferdige,
Hvor lange skal det gå før du held dom og hemner blodet fra deg som bor på jorda? Og hver av deg fikk en lang hvit kjortel, og det vart sagt til deg at de skulle slå seg til tåls enda en liten stund til dess tale på medtjenerne og brødrene deres var fullt, de som skulle vært av slegen i hel, liksom de sjølve. Det er altså et uttrykk for det vi nå opplever veldig sterkt med alle de som må offre livet. Jeg har nettopp lest ifra India, som var et relativt fredelig land. Der er det nå mer kristenforfølging enn vi kanskje ville tro. Det var mye verre tidligere i Kina, men i Kina er det altså blitt en forandring. I Kina er det, som kanskje alt nevnt, er det store vekkelser, men i India er det et av de landene der er mest forfølging i Østen i dag. Og det gjelder også i mange andre land dessverre. Hvor mange som må lide martyrdøden, det er ingen av oss som vet, og det får vi bare la ligge i høyere hånd. Men vi kan gjerne ta med at av apostlandet, så var det var bare Johannes som ikke lei martyrdøden, alt i det første 100 året. Så vi kommer til det sjette seglet, og det tror vi er et framtidssyn som peker fram imot det som skal skje når denne verden må gå til grunne. Og hør hva der står. Jeg så lammet åpne det sjette seglet. Det har vært et stort jordskjelv. Merk dere for eksempel Island i dag. Et stort jordskjelv. Og solen har vært svart som en sekk av hår, og hele månen vært som blod. Og stjernene på himmelen faller ned på jorda, som når et fikentre kaster ned umogne fiken, når det har vært skaket av sterk vind. Og himmelen kvarv, liksom en bokrull, og vært rullet sammen, og hvert fjell og hver øy vært flyttet fra sin stad. Kongene på jorda, stormennene og herføreren, de rike og de mektige, hver trel og hver fri mann, gjemte seg i hålene mellom berghamrene. Og de sier til fjell og berg, fall over oss og løgn oss, for åsynet til han som sitter på trona, og for vreiden åt lammet. For deres store vreidedag er kommet, og hvem kan være stående? Jeg skal ikke presse denne teksten mer enn å minne om at det står klart at denne verden vil gå til grunne, men det skal bli skapt en ny verden, og det er jo avslutningen på Johannes åpenbaring, så vi skal ikke si noe om det nå, men det var nevnt i en pausesammenheng her, at dette er vonde og tunge ting, og det kommer ikke utenom, men det er sterke løfter, og det er store ting i vente. Og det skal vi også få lov, hvis vi samler senere, og minne hver andre om. Så kommer det to syner til trøst. Vi er nå kommet til kapittel 7, og vi skal lese det første synet, og det er fra vers 1 til vers 8. Deretter så jeg fire engler, som sto ved de fire verdshjørnene, og helt de fire vindene på jorda, så de ikke skulle blåse noen vind over jorda, eller over havet eller noen tre. Og jeg så en annen engel, som steg opp fra soloppgangen, og hadde den levende Guds segel. Han ropet med høy røyst til de fire englene, som det vært gjeve å skade jorda og havet, og sa, skad ikke jorda eller havet eller trea, før vi har sett segel i panna på vår Guds tjenere. Og jeg hørte tale på de som hadde fått segel. Det var 144.000 av alle ettene jo Israels borna. Av Judetta 12.000 med segel, av Rubensetta 12.000, av Gatsetta 12.000, av Assersetta 12.000, av Naftalietta 12.000, av Manassehetta 12.000, av Simonsetta 12.000, av Levietta 12.000 og av Isakar etter 12.000, av Sebuluns etter 12.000, av Josefs etter 12.000, av Benjamins etter 12.000 med segel. Første delen er nok et uttrykk for at vi skal være trygge i Guds hender. Vi skal komme til det hvis vi får samles igjen, at når det gjelder basunene som markerer periodene i endetidsperioden,
Da er det sagt veldig sterkt i et av dem at når det gjelder Guds barn, så skal ikke de bli rammet. Hva måte det vil skje på vet vi ikke, men det er et veldig, veldig løfte. Vi synger jo en av våre kjente sanger, Herren selv vil sine berge, og det har jeg skrevet over de første versene her i dette første synet. Og mer detaljer tror jeg ikke vi skal gå inn i her nå. Så kommer det et vanskelig syn, og det er de 12 ættene av Israels ætter. De blir omtalt som 144.000. Og det er nok et symbolstall. Men en har funnet ut hva 144 trolig minnes om. Det er 12 ganger 12. Det blir 144. Og talltallet er jo Guds folktall, både i det gamle og det nye testamentet, og det kan være en påminning om dette. Hvis vi skal ta det, bare nevne det litt sånn generelt, hva vi tror disse versene minnes om, så tror jeg det er dette som er upopulært for mange i dag, og det er at Gud vil ha spesielt omsorg for sitt folk Israel. Det betyr ikke at de hverken er fullkomne eller gjør alt så rett, men det er veldig sterke løfter knyttet til det som vil skje med Guds folk. Og tror vi på løftene, kanskje litt sterkt sagt, men jeg skal våge å sitere en tidligere biskop, og jeg synes han har skrevet det veldig sterkt, og sterkere kan det ikke sies. Vi synger det knapt, men det står i vår sangbok på nummer 694. Og det var tidligere biskop Bernt Støylen, biskop i den tid i Kristiansand, som skrev disse tre verser, og merk dere, det var i 1922. Det var før staten Israel var opprettet. Den ble jo opprettet i 48. Hør hva Bernt Støylen skrev i 1922. Aldri Gud sitt folk kan glemme. Aldri fell hans lovnad bort. Livsens kjelder rikt skal strømme i et land så øyt og tort. Det var ørken og tort mesteparten av Israel og jødene overtok i 1948. Vinter skal for vårsol rømme, Sarons liljer vent skal blømme. Så kommer det fint. Herre Gud, ditt folk du kaller, lat deg ei i mørker gå. Send din kjærleiks ord til alle, så deg sanningsveg skal sjå. Krossens ljos for deg lat stråla, Kristi kjærleik for deg måla. Et av de teiken som kommer til å gå i oppfylling, hvis vi tror på Guds ord, det er at hele Israel skal bli frelst. Så kommer det tredje. Mange nå i utlegd lider. Vi vet at i år 70, så jamna romerne Jerusalem og drev vekk alt som var jøder. Og jeg har lest hvor mange som ble drept. Det ble drept 900.000 jøder i år 70, da de ble drevne bort ifra. Og de ble drevne rundt, det har ikke skjedd i verdens historie en parallell, der et folk har blitt bevart gjennom flere tusen år med sitt språk og sin kultur. Og hvis vi ikke tror på en Gud oppi dette, så ville dette vært helt umulig. Og så synger da Bernt Støylen til slutt. Mange nå i utlegg lider, løs deg Gud, ord treldomsbann. Send ditt folk hugvendingstider, før deg heim til lovnadsland. Og det har altså skjedd. Gud, lat snart ditt rike komme, lat i Sion lovsong joma. Det får være nok av kommentar til første synet i denne sammenhengen. Så har vi det andre synet, og det minnte vi hverandre om litt innledningsvis, at dette er et syn inn i himmelen. Og det skal gi oss svar på to viktige spørsmål. Det er, hvor mange er det som kommer til himmelen? Og kanskje aller viktigast, hvem er det som kommer til himmelen? Det skal vi lese om nå, ifra vers 9. Deretter så jeg, og sjå viktig, en stor skare som ingen kunne telja, av alle folkeslag og etter, av alle folk og tungemål. De sto framfor tronen av lammet, kledde i hvite kjortler og med palmegreiner i hendene. Og de ropa med høg røyst og sa, frelsa høyre vår Gud til, han som sitter på tronen av lammet. Og alle englene som sto ikring tronen, og ikring de eldste og ikring de fire livsvesenene, de fall ned på sitt anledd framfor trona og tilba Gud og sa, Amen.
velsigninga og herligdommen og visdommen og takken og æra og makta og styrken hører vår Gud til i all evig. Amen. Og en av de eldste tok til ord og sa til meg, «Desse som kledde i de lange, hvite kjortlene, hvem de? Og hvor de kom de fra?» Jeg sa til han, «Herre, du vet det.» Og han sa til meg, «Dette de som kommer ut av den store trengsla, og de har tvettet kjortlene sine og gjort de hvite i lammets blod. Difor de for Guds trone, og tjener han dag og natt i hans tempel, og han som sitter på trona skal reise sin bostad over deg.» Det er et av de sterkeste løfter vi møter i Johannes åpenbaring i denne delen av synet, og vi må stanse litt med noen av detaljene. For det første, la dere merke til at det er mange. Det var en som sa det i en sammenhenger, «Skal tro hvor mange jeg møter igjen i himmelen?» Og kanskje møter vi flere enn vi tror. For det står så sterkt at alle som tok imot han, gav han rett til å bli Guds barn. Hver den som kaller på Herrens navn skal bli frelst. Og vi har et eksempel i kona min sin familie, om en bestefar, som i sitt siste øyeblikk, han hadde sikkert ikke levd som en kristen, men han ropte på Jesus. Og hadde ingen hørt det, så hadde vi ikke kunnet forvisst det. Men når han ropte Jesus, så har Jesus selv sagt, hver som kaller på hans navn skal bli frelst. Jeg synes såpass må vi kunne nevne om det første, om den store skare som ingen kunne telle av alle folkeslag og etter, av alle folk og tungmål. De sto framfor trona av lammet, kledde i hvite kjortler, det er altså himmeldrakten, og palmegreiner er i Bibelen et uttrykk for triumferende hyllest til en konge. Dere husker da Jesus rei inn i Jerusalem, palmesøndag, så brukte de palmegreiner. Og det er altså en hyllest, triumferende hyllest til en konge. Og de roper med høy røst, frelsa, hører vår Gud til, han som sitter på trona og lammet. Så blir vi igjen minnet om de mange englene, og de fire livsvesener som vi har lest om, de tilba Gud og sa, «Amen, det er sikkert». Velsigning av herligdommen. Her står det faktisk 7 ting om Gud. Velsigning, herligdom, visdom, takk, ære, makt og styrke hører vår Gud til i all evig. Jeg tror gjerne det er en spesiell påminning, og til oss i vår tid, at vi må ikke glemme at vi har den sterkeste med oss. Vi har den sterkeste med oss i alt det vonde som vi må nok også oppleve skjer i vår verden. Så blir vi minnet om hvem som kommer til himmelen. Og det er bare en ting det spørsmålet om. La oss merke oss det midt i alt. Herre, du vet det. Hvem er deg? Dette er deg som kommer ut av den store trengsla. Der kan det være 2 tolkninger. Det mest trolige her er at den store trengsla her ikke omtaler den siste trengselen. Men den omtaler trolig det som er situasjonen i verden. Jesus sa det siste kvelden han var med sine, «I verden har dere trengsel.» Vi kommer ikke utenom, og Jesus sier også 3 ganger i evangeliene at Satan er denne verdens første. Vi lever i en vond verden, og det kommer vi ikke utenom, men her er sterke løfter nettopp til det. De kommer ut av denne vonde verden, og de har tvettet kjortlene sine og gjort det hvite i lammets blod. Jeg har alt tidligere kveld nevnt 1. Johannes 2,2, og det er til 20. og sist det eneste det spørs om. Det er deg. Han er i soning for syndene våre, og dere husker kanskje Peter talte etter pinsedagen og sa noe som vi ikke må glemme. Han sa, «Der er ikke frelse i noen annen. Der er ikke gitt noe annet navn under himmelen vi kan bli frelste ved.» Det er løftet, og det tar vi også med oss i denne sammenhengen i kveld. Difor er det for Guds trone, og tjener han dag og natt i hans tempel. Det er det vi skal avslutte med når så langt lir, med den nye himmel og den nye jord. Han som sitter på trona skal reise sin bostad over deg. Dere vet sikkert vi synger i en av våre salmer eller sanger, «Jeg er en gjest i verden, på reis som framann her. Den trøyst jeg har på ferie, min heim
i himmelen er. Det er vel framfor alt den trøst vi skal få lov å minne hverandre om. Så kommer avslutningen, og jeg skal ha litt spesielt til slutt i forbindelse med sången vi skal synge, men jeg leser først avslutningsverset. Difor er de for Guds trone, og tjener han dag og natt i hans tempel, det var det vi les, han skal reise sin trone, og han skal reise et bostad over det, og så kommer avslutningen. De skal ikke lenger hungre, heller ikke tørste mer, sola skal ikke falle på deg, eller noen hete, for lammet som er midt framfor trona skal vakte deg og føre deg til livsens vasskjelder, og Gud skal tørke hver tåre fra øynene deres. Det er sikkert rett, som også det ble sagt her i pausen i en sammenheng, at det er vondt å lese Johannes åpenbaring med alt det vonde som trolig også venter. Men vi må ikke glemme hva det ender med. Det ender med det aller lyseste som vi har i hele vår Bibel. I de siste kapitlene i avslutningen på Johannes åpenbaring. Om den nye himmel og den nye jord. Og det er dette Johannes alt her blir minnet om. Når han blir minnet om, de skal ikke hungre mer, heller ikke tørste mer. Sola skal ikke falle på deg, eller noen hete, for lammet som er midt framfor trona, skal vakte deg og føre deg til livsens vallkjelder, og Gud skal tørke hver tåre fra øynene deres. Det peker fram imot kapittel 21 og 22, som blir avslutningen hvis vi får fullføre denne bibelserien. Så var det slutt. Det er viktig at vi finner gode sanger. Det er en som har sagt, jeg tror det er en danske, at dit solen stråler ikke når hen, dit når tonerne. Altså en sang kan faktisk gå lenger inn enn en vanlig tale. Og derfor er det viktig at vi velger gode sanger, og sangene har vært til trøst og hjelp for andre. Og vi skal slutte denne kvelden med en av de rikeste løftesanger vi har, og jeg skal ta med litt om bakgrunnen, så husker vi kanskje litt mer av det som her ble sagt. Vi hadde en fin biskop i Stavanger som heter Karl Martinussen. Og jeg har et spesielt minne til han, men jeg tar først med den fine himmelsangen som han har skrevet, som vi skal avrunde denne kvelden med. Og den heter «Ja, en gang mine øyne skal se kongen i hans prakt». Merk dere spesielt når vi synger den sangen, og det som har gjort denne sangen litt spesiell for meg, var at han kom til oss på Framnes i 1965. Han reiste med kystruta, han skulle en eller annen plass, jeg vet ikke hvor han skulle av, men han skulle nordover. Så gikk han over i Bergen, og så kom han til Framnes, og så talte han til eleverne i den gamle foredragssalen på Framnes. Jeg husker ikke talen, men jeg husker avslutningen. For han gikk ned, husker dere som eldre hvordan han så ut, en litt breivaksen mann, han var ikke så høy, så hadde han kvitt hår. Og jeg ser han for meg, og det strålte av den gamle mannen når han gikk ned på venstre side av talerstolen. Og hør hva han sa. Jeg har det beste i vente. Det var hans siste ord til en forsamling i denne verden. Han drog til Bergen, gikk ombord i kystruta, og så fant jeg han i lugaren, og så var han flyttet. Det ble hans siste ord til noen til en, og det var til ungdommene på Framnes, han sa det høsten 1965. Så har vi også tid til å nevne at skal en sång bli levedyktig, må han ha en god melodi. Og det har vi jo mange gode eksempler på. Og da satte det en bonde og organist inne på meg, han hette Alfred Lunde. Og for dere som er eldre, husker dere kanskje i Sandnes, jeg greier ikke navnet nå, det var en skolesjef her i Sandnes som var gift med dotter hans. Så dotter til han som lagde denne melodien, hun bodde her i Sandnes og hadde sin heim her, og noen av dere eldre husker også kanskje hva de hette. Men han fikk denne tonen, og han var så opptatt av å meddele Karl Martinussen at han reiste til byen og oppsøkte Karl Martinussen. Og så er det blitt meg fortalt at han møtte han der nede med trollbue som jeg nevnte tidligere. Der lå det en av disse kystbåtene, og så tok han med seg biskop Karl Martinussen, og så gikk han ombord, og så gikk de inn på toalettet. Og så sang da Alfred
denne salmen som jeg skal synge. Mannskap ombord på båten trodde det var to fullykker som var kommet inn, men det var altså første gang den sangen vi nå skal slutte av kvelden med ble sungen, og det er en sang som vi veldig gjerne tar med oss ifra denne kvelden. Da greide vi kjørt litt hardt på, men vi greide også å avrunde dette, og da har vi altså, hvis alt går etter planen, 4 timer igjen i juni. Det får dere komme litt tilbake til. Og da er det vel ikke så mye mer skal sies i kveld. Vi synger denne sangen, og så skal vi ta med oss Herrens velsignning.